Hei, Kristian! Ja. Hei, hei. Det har ikke kommet noe post til meg ennå. Ja, de som venter noe, så venter jeg i evig. Ha det! Ha det! Ha det! Det går jo mye på kroppsspråk. Koffe. Nam-nam. Går det bra der inne, nam-nam? På en avsidesliggende gård i den vesle bygda Flesfjord har thailandske Nippatrong Song funnet lykka med en av bygdas ungkarer. Ja, ja, ja. Kjempeflott, altså. Ja, ja, utrolig flott, altså. Og nå sitter jeg bare og ser på den nye John Deere, altså. Men jeg kan jo lukke den nå, altså. For da prøver jeg på... Jeg driver jo om litt sånn slektsforskning, vet du. Det er viktig det, vet du. Prøver å være grei med nam-nam og finne dette her stamtavla hennes. Men det heter jo det samme alle sammen, altså. Så det, så sånn er det, ja. Ja, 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 ja. Skommenosten, du. Nam-nam, så her, ja. Hun har jo virkelig begynt å skjønne hva livet på landet går ut på, liksom. Hun har jo grønne fingre, så nå dyrker hun sånn salat i kjelleren, vet du. Sånn som trenger masse lys og vatten. Så da er det jo sånne lyskastere overalt den her. Jeg tror det er rucola det heter eller noe sånt nå, men det er utrolig godt, altså. Og så pakker hun det jo inn, vet du. Hun har jo sånne små kjekke poser og... Hun er jo flink med hendene og... Ja, ja, kjempeflott, vet du. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Men du vet jo, det er jo noen kulturforskjeller, vet du. I Thailand, der røyker de for eksempel salaten. Hvem hadde trodd at det hjemmelaget rucola er best når han er røykt? Det er jo viktig å lære av hverandres kultur, vet du. Jeg har for eksempel lært henne, eller forsøkt i hvert fall, å lære henne å spille på seljefløyte. Men fløyta mi har hun ikke vært i nærheten av ennå. Så den må jeg spille på selv. Kan den misforstås eller? Ja, ja, ja. Ja, ja. Jeg har nå sagt til Nam-Nam da, at det blir jo mindre penger hvis vi kutter ugarsarbeidet, men det virker jo så Nam-Nam happy med den rucola-dyrkingen si, og er hun happy, så er jo jeg happy, og det kommer jo til og med folk for å handle den salaten henne, vet du, helt fra Flesland, vet du, og det er jo det som er, ja, så det da. Snakk om sola, vet du, så skinner hun, vet du. Det der er jo en av de faste kunderne. Han må jo elske mye salat, vet du, på hamburger og sånt. Det er sikkert det han skal bruke det til, vet du. Så det er... Du får ikke mindre eske, nei. Nei.